Det nærmer seg slutten av torsdagsklubben, men som vanlig har du bedt om å få si noen ord, Otto. Har jeg det? Ja. Ja, kanskje. Ja, altså jeg mener det på sin plass å komme med noen ord til forsvar for et menneske som har gjort så mye for landet vårt og for hver og en av oss som bor her. Og som likevel gang på gang blir møtt med utakknemlighet og kritikk bare fordi han Norges rikeste mann. Ja, jeg snakker faktisk om Stein Erik Hagen. Av sine argeste fiender, også kalt Rimi Hagen. Menneske, velgjøreren, åndsmenneske og milliardæren. Dagligvarehandelens svar på Oscar Wilde. Den ensomme, rødsprengte gutten alene på inntektstoppen. Få enkeltpersoner har gjort mer for å bekjempe ferskvarehysteriet og kvalitetsjåleriet i norsk kosthold enn denne mannen. Vi må faktisk helt tilbake til Vidkun Quisling, som etter iherdig innsats satte sild og poteter på den norske menyen. Stein Erik har tatt et oppgjør med grådighetskulturen og andre såkalte vedtatte sannheter. Nei, det faktisk ikke nødvendig med makrell i tomat. Det må ikke være kjøtt i kjøttpølsa. Og hvem har sagt at kvisete tenåringer skal tjene mer enn 36 kroner timen? Vi kan ikke annet enn å ta oss hatten for mannen som har brakt den hermetiske champignongen til heder og verdighet igjen. Og hvem andre ville vært så dristig å relansere den utrydningstruede røkte kjøttpølsa? Vi lo ham den gangen, men nå sitter latteren fast i halsen sammen med kjøttpølsa. Kort sagt, Stein Erik har gitt den røkte kjøttpølsa et ansikt. Og på tross av alt dette, så blir Stein Erik gjort til latter og pekt nesa. Og hvem leder an i hylekoret? Jo, middelmådige, middelaldrende, overvektige, selvopptatte, feite forståsegpåere fra utkant-Norge, som Lars Sponheim og Bjarne Håkon Hansen. Kjære Stein Erik, ikke bry deg om dem. La dem kravle rundt der nede i møkka og leve de ynkelige små livene sine. Du skal vite at jeg vil alltid være der for deg. Du behøver bare å knipse med de lubne, silkemyke fingrene dine. Så kaster jeg alt jeg har i hendene og kommer løpende mot deg, gjerne i sakte film, for å stå skulder ved skulder med deg på inntektstoppen. Så fort du hjelper meg i gang med den første milliarden, så vil jeg være der sammen med deg, rufse deg i krøllene, og kommer det en liten tåre ut av de fiolblå øynene dine, ja, så kommer den ikke langt, for da jeg der med Hakon toalettpapir med en gang. Så det opp til deg, Stein Erik, når du ønsker å kjenne min muskuløse arm rundt din lubne skulder. Enten du trenger en å støtte børsa på når du på fasanjakt, eller en karselig hånd å holde i under kirkekonserten. Du har gjort Norge billigere, Stein Erik, og sammen skal vi faen meg gjøre Norge helt gratis. Takk.